nå skal jeg sitte noe jeg synes var veldig godt skrevet. Først, når det kommer veldig mange asylsøkere til det øvre Europa, så er det høy risiko for at en del av dem vil finne veien til Norge. Og videre, sitat, Sverige har gjennomført en rekke regelsveisendringer for å stramme inn relativt liberale ordninger, og svenske myndigheter har gått offensivt ut for å sende tydelige signaler om innskjerping til potensielle asylsøkere. Det svenske skiftet kan potensielt føre til at personer som tidligere ville ha søkt asyl i Sverige, nå velger Norge, sitat slutt. Dette er også hentet fra justisministeren sitt svarbrev til Stortinget i denne saken. Så jeg opplever at vi er enige i problembeskrivelsen at dette kan skje ganske fort, og at vi da også bør være forberedt på det. Jeg mener at man kunne nå ha tatt muligheten til å iverksette flere tiltak fremfor å være fornøyd med den innsatsen man har gjort. Hvorfor ønsker ikke statsråden å være med på forslaget som vi fremmer i dag? Statsråd Mehl. President, det skapes på en måte et inntrykk av at det ikke gjøres noen ting, mens saken er at vi har jobbet ekstremt mye med flyktningberedskap og innvandringsfeltet de siste årene. Og da spesielt i den perioden Senterpartiet Arbeiderpartiet sitter i regjering, blant annet fordi vi har Norges historiens største flyktningkrise over oss akkurat nå, etter 2. verdenskrig. Når det gjelder Sverige og det de gjør, så har jo de hatt en annen politikk enn oss og et annet system. Vi har hele tiden sagt at vi har en streng innvandringspolitikk. Det skal være rettferdig, men vi skal ha strenge regler. Vi skal ta imot de som kommer hit på en god måte, men hvis de som ikke har opphold skal returneres. Det er noen grunnprinsipper som er viktige for Norge, og fortsatt er det. For eksempel så har vi flere bestemmelser i utlendingsregelverket knyttet til hurtigprosedyrer, muligheten til å nekte realitetsbehandling og andre ting som gjør at det ikke er så attraktivt å komme til Norge hvis man ikke har grunnlag for å få asyl her. Takk, president. Ja, det er nok sånn at Norge har vært annerledes enn Sverige, men som statsråden selv skriver i sitt eget brev, så er jo nå Sverige inn i et skifte som gjør at Norge kan komme i den samme situasjonen som Sverige egentlig har vært i tidligere, hvor den høye innvandringen som kommer til Norden kanskje kan komme til Norge. Og det er jo noe vi bør sette i gang tiltak for å forebygge allerede nå. Og jeg er enig med statsråden at mye er gjort knyttet til opphold for personer som kommer fra Ukraina. Men det hele poenget her handler også om at ankomstene av asylsøkere fra andre deler av verden også øker veldig raskt, og at mottakskapasiteten i flere europeiske land er svært presset. Og da bør vi, fremfor å sitte og vente til det eventuelt er en krise her, ha tiltakene klar nå og ha dem godt utredet, slik at de også kan bli sendt på høring på en god måte, som vi også lært av den forrige flyktningkrisen. Så selv om statsråden er tilfreds med måten man nå har gjort det, er det ikke klokt å få utredet tiltak som kan iverksettes raskt hvis det blir behov? Statsråd Mehl. President, jo, men jeg bare opplever at det er en misforståelse, eventuelt et premiss som Høyre kaster ut som ikke stemmer, om at Norge ikke har noen system på plass eller ikke følger med på det som skjer rundt oss. Tvert imot så er jo det sitatet som det vises til her et uttrykk for at vi nettopp følger med på det de gjør i land rundt oss. Når vi allerede har hatt en strengere tilnærming til flyktningkrisen, så har vi jo ikke mulighet til å gjøre det samme som Sverige, fordi vi har hatt en annen politikk, og vi kan ikke sammenligne oss direkte. Når det gjelder ukrainerne, så har vi gjort mange ting for å signalisere at vi strammer inn, og vi har også sett en nedgang i ankomster fra Ukraina etter at regjeringen begynte med det før jul og etter jul. Lønnsett, replikk 3. President, det er nok ingen misforståelse. Det er stor forståelse for at regjeringen også har gjort mye for å håndtere den flyktningkrisen som har kommet fra Ukraina. Det er mye av det som Høyre også har vært helt enige og vært helt viktig å gjøre også. Men det handler jo også om at man kan ikke være tilfreds med at bare fordi at man føler at man har gjort noen ting, at det ikke er andre ting også som kan gjøres for at systemet vil være enda bedre i tida fremover. Og jeg synes det er ganske betegnende, fordi det statsråden sier jo egentlig at på grunn av det svarbrevet som jeg også henviser til fra Sverige, så følger man med. Men det er jo det som kanskje er litt kjennetegnet her, at man følger med, men man vil ikke gå for tiltak som gjør at man faktisk kan stramme inn. Det er fullt mulig i Norge å se på muligheter for noen innstramminger, kanskje noen av dem også bare skal innføres i en krisesituasjon, for eksempel knyttet til innstramminger i familieforening, eller mer mottak i tredjeland, som vi også fremmer forslag om her i dag. Mener ikke statsråden at en innstramming i adgangen til familieforening vil sørge for at Norge er et mindre attraktivt land å søke beskyttelse i? Statsråd Mehl. President, jeg mener at det er viktig at vi opprettholder våre internasjonale
asylforpliktelser, at vi gir mulighet til familiegjenforening der det er grunnlag for det, uten at det blir et insentiv for at asylsøkere kommer hit over andre land, fordi vi har veldig mye mer liberale ordninger enn andre. Jeg opplever ikke at de er der. Vi har sendt på høring noen forslag til beredskapstiltak som vi kommer til å måtte gjennomføre fremover, eller mulig vil komme til å måtte gjennomføre fremover, for eksempel knyttet til innkvartering av asylsøkere. Vi har hatt på høring forslag om endringer i midlertidig kollektiv beskyttelseordningen. Det gjøres mye på dette feltet. I tillegg så er jo alt arbeidet som gjøres knyttet til returarbeid, at Norge er god på retur, at vi også får andre land i Europa til å bli bedre på retur, at land med ytre Schengen-grense tar større ansvar for egen grense, og så videre. Veldig viktig i denne sammenhengen, men jeg er uenig i inngangen til Høyre og representanten når det gjelder at nærmest ingenting skjer, for det er feil.